Nå har jeg skrevet et skriv om hvordan man kan hile et menneskekropp, et menneske med klensing av sjel og lys. To cleanse and heal a human body is the most effective cure for sickness and soul nourishment. Healing light atmosphere is enriched for your life well-being acting. Soul healing and brain healing is mostly perfectionized for a medium person that's cleansed to heal. If it's not perfectionized, it can become more stressful for your soul and body. Light is the most imperfective healing cleansing for inner vanished darkness from your atmosphere and body inner wounding and surroundings. To energize light from your horn-healed brain to the pulse one-like width. You need to increase yourself with light and all your surroundings. Your inner light will then come out as healing. You have to see light for a clean heart and peaceful soul. Så det handler om her å se lys og kunne ta det til et annet menneske gjennom krefter fra universet og din egen healing og krefter du har i deg som en mediumperson og en synsk person med healende hånd og sjel da. For å kunne gi det ut fra seg til et annet menneske og heale et annet menneske fra mørkhet.